sånn. Mattis Herman Nykøs heter jeg. Mange av dere kjenner meg sikkert fra Skien Bandyklubb primært, men også som Løven Aslan på Romerike Folkehøyskole. Moren min kjenner meg som meg selv. Musikk, sier du? Jeg vet ikke, jeg har hatt et tungt år nå. Jeg har bare hørt på sånn kalypso-musikk. Og så tenkte jeg skulle begynne å finne noe annet. Kanskje noe Tom Waits, kanskje noe Rufus Wainwright. Hva tror du jeg finner det? Henrik Horge og Kalypso-kameratene. Min favorittlåt. Maria og Isabel. Eller Maria. Isabel Jett. Den svinger på slutten. Denne platen er veldig god. Eller stakk, jeg har plate. Det Henrik og Kalypso-kameratene. Gjør som Mattis Herman Nykvist. Kjøp albumet Frukt og Tobago med Henrik Horge og Kalypso-kameratene. I salg nå. Altså, det denne platen jeg holder her. Hun het Maria Isabel.